Kari, nå som vi går inn i en høytid der mange unner seg noe litt ekstra, er det noe man bør være litt ekstra obs på? Du, jeg må bare spørre, er det noen dager hvor nordmenn ikke føler at de må unne seg noe ekstra? Jeg synes i grunn det er de dagene der flest av, ja. Så kommer det an på hvor mye av det ekstra du har tenkt å unne deg. Men det er jo veldig hyggelig å hygge seg med noe ekstra godt å spise også, hvis det var sånne ting du tenkte på. Det var det jeg tenkte på. Ja, ja altså... Det er en balanse i alt. Det eneste jeg sier til folk som spør meg om råd og om sånne ting er spis i hvert fall ting du virkelig nyter, og spis det såpass sagt at du virkelig nyter det. Ikke sitte og stappe marsipan i munnen mens du snakker med naboen på bordet, for da enser du ikke at du spiser den marsipanen. Så altså, nytelse er noe som går sakte. Men for deg, er det lov til å skeie litt ekstra ut i påsken? Ja, altså, skjei ut og skjei ut. Jeg tenker ikke på ting som å skjei ut. Men det er klart, når man har fri, bedre tid, så kan det være deilig å lage litt ekstra god mat, men det går mer på kvalitet enn at det må være liksom så fett og salt og søtt som mulig. Men litt ekstra, ikke sant? Det er jo ting man forbinder med denne høytiden som marsipan, i hvert fall jeg. God lammestek og sånn, så da, bare kos deg. Og husk at det er kvaliteten som teller, ikke kvantiteten. Det blir ikke dobbelt så godt av å spise dobbelt så mye. Når folk reiser på ferie og kjøper inn masse godteri og sånn, hva den største faren for folk? Altså det en ting visse superleverandører har skjønt. Er det tilgjengelig, så blir det spist eller drukket. Derfor finner du brusautomater overalt. Så det ikke noe vits i å late som du skal ting på lur i tilfelle det kommer noen på besøk, for at den som blir lurt, det deg selv. Kjøp det du skal ha i dag, ferdig med det. Ikke ha noe på lager. I påsken så er jo... Gjerne familien samlet, kanskje på påskefjellet på tur. Har du noen tips til hvordan man kan opprettholde formen, selv om man er langt unna treningssenteret? Du, altså man trenger ikke noe treningssenter for å holde på formen. Jeg har akkurat kommet hjem fra fjellet selv, jeg tok det litt tidlig i år. Og jeg har ikke vært på ski på fjellet på mange år, bare her i Oslo. Og det var en skikkelig aha-opplevelse. Jeg kan ikke fatte at jeg har vært så lenge borte fra det. Så det er bare å ta på seg skiene og gå i vei. Hvis du synes det er skummelt å gå på ski, for det er det faktisk en del som synes, så kan jeg virkelig anbefale truger. Og det er ikke sånne Donald-truger. Nå er de små og veldig lette, og det er kjempegøy. Og du kan gå rett ut i skogen. Du trenger ikke være redd for å tråkke gjennom. Til slutt, får barna dine påskeegg med godteri? Ja! Barna mine får påskeegg med godteri hvert år. I år skal dere få et påskeegg fullt av mandariner, og da ler de, for de vet at det er bare ljug.